Til sammen 40 mennesker mistet livet i drukningsulykker i sommer. Ja, nesten halvparten av ulykkene skjedde i august, viser statistikken til redningsselskapet. 37 av de omkomne i sommer var menn, mens 3 var kvinner. Og disse tallene høyere enn på flere år, reporter Kurt Inge Dale. Det de, og selv om redningsselskapet har hatt færre oppdrag, så har mengden alvorlige oppdrag økt markant i sommermånedene. Fordi at da har vi jo hørt talene nå som sier veldig mange som har druknet, og dette skaper bekymring. Ja, det veldig bekymringsfullt. Det bekymringsfullt å se at selv om det har vært mindre trafikk på sjøen i sommer, så har vi altså rekordhøye drukningstall fra august. Helt siden redningsselskapet startet med redningsstatistikk, så har vi ikke sett høyere tall. Det mest flest menn. Hvorfor? Nei, vi redde for at menn overvurderer sine egne ferdigheter og undervurderer risiko. Det utrolig viktig å bruke redningsvest, sette deg inn i det verktøy du skal manøvrere og den båten du skal ut med, og kjenne det farvannet du skal operere i. Bør man komme inn med svømmeopplæring tidligere, slik at man kanskje kan forhindre slike dystre tall i fremtiden? Absolutt. Altså, svømmeferdigheter utrolig viktig hvis du skulle være uheldig og havne i vannet. Og redningsselskapet lanserte denne uka en kampanje som heter Trygg i vann, hvor vi lærer alle 9. og 10. klassinger hvordan de skal mestre å falle i vannet, hvordan de skal kunne berge seg selv og berge andre. Og forhåpentligvis, selv om det flest voksne som drukner, så håper vi at barna også kan påvirke foreldrene sine til å ha en trygg adferd langs kysten og innlandet. Det på grunn av at det har vært en pandemi at folk tar større sjanser på sjøen? Ja, det vet vi ikke akkurat da, men det vi må bare appellere til at folk følger de lovpålagte reglene vi har når det gjelder fart, når det gjelder promille, men også at de tar vare på seg selv og andre gjennom å bruke redningsvest på sjøen. Sterk oppfordring fra redningsselskapet da, bruk redningsvest når du på sjøen.